Velkommen. Vi skal i denne filmen se på uendelige geometriske rekker. Og en uendelig geometrisk rekke, det er en geometrisk rekke da med et uendelig antall ledd. Vi kan se på et lite eksempel. Vi tenker oss en geometrisk rekke som har første leddet lik 2 og kvotient lik en halv. Og da kjenner vi en formel. For å beregne verdien av det n-te leddet, det er verdien av det første leddet ganget med k opphøyd i n minus 1. Så la oss beregne verdien av noen ledd her nå. Og da må vi huske på at en geometrisk rekke, der er hvert ledd det foregående leddet ganget med kvotienten. Så det første leddet her, A1, det har vi jo allerede oppgitt, det er 2. Det neste leddet, hvis vi bruker enten formelen her sånn, eller ved å bare resonere, 2 ganget med en halv, det er 1. Ledd 3, det vil være da halvparten av leddet før, altså halvparten av 1, som er en halv, og så videre. Det fjerde leddet, det blir da halvparten av en halv, som er en fjerdedel. Og det femte leddet er halvparten av en fjerdedel, som er en åttendedel, og så videre. Selv om rekka er uendelig lang, så er det ikke dermed sagt at vi ikke kan regne ut summen av den. Og da kan vi prøve å vise det litt grann grafisk. Hvis vi tenker oss at 4 slike ruter som det her, det er en enhet. Så den firkanten jeg tegner her, det er en enhet. Så hvis jeg nå skal fylle opp det første leddet her, så vil det være en rute pluss en rute til, slik. Den er 2 ruter stor. Det neste leddet, det vil da være en rute stor, slik. Kan jeg gi den en annen farge, slik. Så her har vi det første leddet, her har vi det andre leddet. Det tredje leddet vil da være en halv rute, slik. Kan gi den også en ny farge. Og så det fjerde leddet, det vil være da en kvart rute. Slik. Prøv å finne noen nye farger her. Sånn. Og så videre, og så videre. Så den doble dette rektangelet her, det her vil tilsvare da A1. Den er 2 enheter stor. Da har vi A2 her, A3, A4 og så videre. A5 vil da være en åttendel, det er jo da halvparten av en fjerdedel. Så det vil være det skraverte området her. Og så neste ledd, det vi fyller her, og så videre. Da ser vi at vi fyller på med mindre og mindre og mindre ruter, og vi ender faktisk opp når vi har med uendelig mange ledd her sånn, at vi dekker totalt 4 ruter. Så det er totalt 4 ruter som blir dekket, selv om vi da tar med et uendelig antall ledd bortover. Vi kan jo prøve å summere opp, for vi vet jo at summen av de n første ledda i en geometrisk rekke, det er jo da det første leddet ganget med k opphøyd i n minus 1 delt på k minus 1. Og hvis vi regner ut for eksempel summen av de 10 første ledda, for n lik 10, så vil vi fått 3,99609 3 og så videre bortover.
Ok, så et tall som er ganske nære 4. Hvis vi hadde regnet ut summen av de 30 første ledda, så ville vi fått 3,99999, og ganske mange 9-tall. Så et tall som er enda nærmere 4 enn hvis vi bare hadde de 10 første ledda. Hadde vi tatt summen av de 100 første ledda, ja, så ville man fått noe som var veldig nære 4. Så her har vi en uendelig geometrisk rekke som faktisk summerer seg opp til, til et endelig tall, nemlig 4. Så vi kan jo sette inn i formelen her, så skal vi se hvordan vi vil gjøre det med det konkrete eksempelet her. Summen av de n første rutene, da bruker jeg den formelen jeg har skrevet opp her. Det vil være a1, som er 2, og k er jo en halv, og dette skal jo opphøyes i n-te minus 1, så skal det deles på en halv minus 1. Og her kan vi regne og snu litt om på det her, og hvis vi gjør det, så ender vi opp med at dette her er 4 ganget med 1 minus 1 over 2 i n-te. Og legg merke til det her, at 2 i n-te står nå i nevneren. Her så. Og det er litt viktig, fordi at når vi lar n gå mot et veldig stort tall, så vil faktisk hele den brøken her gå mot 0. Og vi sitter igjen med 4 når n går mot et veldig stort tall. La oss kalle det uendelig. Og det er litt den teknikken man bruker når man skal finne ut hva disse uendelige geometriske rekkene går mot, når man bruker formelen for summen av den der. Skal vi så etter hvert se at verdien på kvotienten, den har litt å si for hvordan denne uendelige geometriske rekka ender.